Elver er dynamiske systemer som gjennom årtusener har formet landskapet vi ser omkring oss. Det krever litt trening, men når vi ser på flyfoto kan vi ane konturene av hvordan elva har rent i tidligere tider og formet dalen. Det dannes blant annet sideløp, avsnørte dammer og bakgevir langs med hovedløpet. Tidligere løp kan ses som forsenkninger i terrenget, gjerne med en annen vegetasjonssammensetning, og vi kan ane hvor den neste avsnøringen kommer til å skje. Selv om bakgevir og våtmarker utgjør kun små andeler av landskapet, må de ofte gi tap for arealbruk med en høyere prioritet i samfunnet. Det er uheldig da disse områdene huser et stort biologisk mangfold og kan være svært viktige funksjonsområder for fisk og andre vannlevende organismer. Årsakene til at disse områdene er så biologisk rike er at det er mange typer leveområder innenfor et lite geografisk område. Vi i Nina Lillehammer har fiskeriket Mjøsa og Gudbrandsdalslågen rett utenfor kontorvinduet. Her finnes noe av landets rikeste fiskesamfunn, med karpefisk, laksefisk, abbor og gjedde. Artene bruker variasjonen i livsmiljøer som formes der lågen kommer inn i Mjøsa, med hovedløp, bakgevir og oppkommer av grunnvann om hverandre. Våren og sommeren 2020 undersøkte vi hvordan artene brukte en bakgevir som fylles opp under flommen. Som sett ut fra flyfoto ligger evja delvis tørrlagt før vårflommen og er helt avsnørt fra hovedløpet ved lav vannføring. Under vårflommen blir situasjonen helt annen, og evja blir fylt med vann og kan typisk se slik ut. Den eneste forbindelsen mellom hovedløpet og evja er et rør med en diameter på ca. 50 cm, som er markert med rød strek på bildet. Vi visste at denne bakevja ble brukt av fisk gjennom sesongen, men vi ville undersøke denne lokaliteten nærmere. Vi plasserte derfor et undervannskamera ved utgangen av røret før vårflommen kom, for å se hva som dukket opp. Så var det bare å vente til vannet strømmet inn. Det tok ikke lang tid før flere arter gjorde storinnrykk. Først kom mort, som er en av våre vanligste karpefisk. Mort kjennetegnes ved at øynene har rød iris, og de går ofte i store stimer. Morten blir opptil 50 cm, men er vanligvis langt mindre. Deretter kom store, gytemodne gjedder, som også kunne bli observert med det blotte øyet mens de kurtiserte hverandre. Gjedda er en stor rovfisk som er utbredt på Østlandet og i Finnmark. Den blir opptil 130 cm og 20 kilo i Norge. Disse gjeddene var nok i bakgevia hovedsakelig for å reprodusere heller enn å spise. Kort tid etter kom abbor, først en etter en og deretter større stimer. Abboren er en utbredt ferskvannsfisk i Norge og kjennetegnes ved stripe langs siden og en kraftig ryggfinne. Stimer av ørekyt fant også veien til bakevia. Ørekyt er en liten karpefisk som gyter i strandsona og i grunne områder. Den naturlige utbredelsen er begrenset til sentrale deler av Østlandet, men arten har blitt spredt av mennesker til store deler av landet. Vi fikk også noen klipp av en av våre største karpefisker, nemlig vederbuk. Disse blir flere kilo og opptrer i mindre stimer gjennom sommeren. På grunn av størrelsen lar de seg ikke skremme av gjedda. Deretter kom det et innrykk av gullbust. Gullbusten er en karpefisk som foretrekker strømmende vann og har en noe slankere profil enn mort. Til slutt observerte vi et par brasmer. Brasme er en stor karpefisk som blir opptil 8 kilo i Norge, og bruker oversvømte gressenger og områder med muddebunn til gyting og næringssøk. Her ser vi to brasmer som kurtiserer hverandre på grunt vann. På bildet kan vi se beitegroper av brasme på bløt bunn, der de har lett etter insekter, krepsdyr og planterester. Felles for disse artene er at de gyter på våren, og er avhengige av rask eggklekking for at årsyngeren skal gå vinteren i møte med en viss størrelse. Vannet i slike bakevier varmes opp langt raskere enn det kalde smeltevannet i hovedelva, og muliggjør en rask utvikling i ellers kalde vassdrag. Andre organismegrupper utnytter det samme. Planteplankton, zooplankton, vannplanter og insekter bruker alle slike habitater i hele eller deler av året. Selv om denne bakevia ikke er uberørt av menneskelig inngrep, inneholder den store mengder fisk og er viktig for flere varmekjære arter. Evja er en trygg havn når flommen herjer, og er et egnet oppvekstområde for unger. Det er derfor viktig å bevare slike områder, og det er et stort potensial for å gjenåpne gamle evjer som har blitt lukket.
Hvis området gjøres tilgjengelig, vil fisken finne fram.